Hallo og velkommen tilbake til Hildur Testur. I dag skal jeg teste ut et spill som heter Cry of Fall. Og det er et early access multiplayer spill med, hva man kan si, survival elementer. Og man kan bygge seg base og mye forskjellig sånn her. Og jeg bare begynner med en gang å plukke opp ting. Det spillet her har jeg fått gratis mot at jeg lager en video om det. Men jeg kommer ikke til å være uærlig og sånn der, er det noe jeg ikke liker, så blir jeg jo å si det. Bare så dere vet det. Og det som er så fint, er at jeg ikke bare har fått en kode til spillet for meg selv, men jeg har også... jeg fant en sjøstjerne. Jeg har også fått en kode til en av dere, så hvis dere kommenterer... en krabbe. Hvis dere kommenterer under videoen, så er dere med i trekninga. Og en av dere blir å vinne gratis kode til det spillet her. Trekninga blir om 2 uker. Datoen kan komme på skjermen nå. Så det er jo spennende. Skal vi se, vi har allerede gjort questene, faktisk, mens jeg har suttet her og snakket. Så det her er i Early Access, så det er jo ikke 100% ennå. Jeg er på en tysk server, som dere kanskje ser. Det var den som hadde best ping. Så da tenkte jeg at ja, vi fær hit, og så ser vi hva vi finner. Her er det en sopp, det tror vi kan steak. Så karakteren min er jo her dama. Hun ser veldig buff ut. Her er det sånn man kunne ordne. Jeg fant ikke ut hvordan man ordnet hårfarge. Det kanskje ikke går. Ser kanskje ikke sånn ut. Men som sagt, det er i early access. No fruit. Greit. Så, her er den. Det er et vilsvin. Han virker ikke vennlig i alle fall. Her er det en base. Det er en eller annen. Mest sannsynlig en tysk fyr. Vet ikke hvem det der er. Han kanskje ikke er pålogget. Vet ikke. Kan vi trykke på den her? Ok, 10 LP. Ok, så nå har vi en ny quest. Vi skal ordne rope og en stone axe. Og crafting har vi her oppe. Rope. Da trenger vi fiber. Da vi har. Der, selvfølgelig. Sånn. Og så en stone axe. Da kan vi putte den der. På nummer 2. Yes! Og da tror jeg vi kan hugge 3, faktisk. Det tar litt tid, da. Vi har ikke ordnet så veldig fancy. Vent, vi må trykke her først. Kanskje vi får noe... Ja, for da får vi quest. Vi skal hugge ned 3. Her er det enda en base. Jeg har nettopp joinet den serveren her, så jeg har ikke sprunget så langt liksom ifra der man spåner. Det er nok en god del baser rundt omkring her. Så her... Nei, det var ikke noen mur. Det har vært litt greit om man kunne ha sett liksom områder som var claimet på kartet. Men det kanskje kommer etter kart. Det vet jeg ikke. Vi kan gå opp her og se. Om vi finner noe spennende. Ja. Her er det enda en base. Her kan vi gå litt inn. De har en hage her også. Så dere vet jo, jeg elsker survival-spill og lager baser og sånn der. Så det var derfor jeg takket ja til det spillet her. Fordi at det virket som at det er noe jeg kunne være interessert i. Hva er det der? Jeg tror ikke jeg skal angripe den, for å si det sånn. Den så creepy ut. Her er det masse stein. Men vi må inn og hugge et tre til. Er det for stort, kanskje? Er det bare små tre vi kan hugge? Jeg gikk for nært den. Please, gå vekk. Tingen er at jeg trenger tre. Skal vi springe forbi den? Spring!
Å, herlighet. Jeg håper han stopper. Der er høna. Den er litt mindre skummel. Der. Kanskje jeg bare trykker på feil knapp i sted. Som sagt, jeg er helt ny i det spillet her. Og det som er litt irriterende med spillet akkurat nå, det er at det er bare PvP-serverer. Altså at folk kan ødelegge baser og drepe hverandre og sånn. Men de har annonsert at de jobber med å få opp PvE-serverer. Hvor man da ikke kan ødelegge andre sine ting, og ikke kan man drepe hverandre. Så det er bare... Da spiller man mot naturen, rett og slett. Så det er jo fint. Og jeg tror man kan ordne sette opp private serverer, men det er litt komplisert. Så jeg håper de gjør det litt enklere etter hvert. Ready, da kan vi claim den. Mine any mineral, ok. Tre stein og fem mineraler trenger vi da. Åh, var ikke en zoom ut? Zoom inn. Greit. Der er du. Jeg skal bare prøve å lure han. Kom da. Borti fra steinene. Oh shit, det er to! Oh no. Vi kan sprint da, for så vidt. Oh, det er en ulv bort på der også. Og et boar. Vi er liksom litt støkk her. Vi kan ikke gå ned her, tror jeg. Skal vi... Dette kan gå ille. Selvfølgelig var veggen litt ut der. Ulven kommer til å komme etter oss. Vi får springe for livet. Se på den fine basen da. Det var koselig. Nå. For da har vi lurt bort i alle fall han ene som var her. Så da kan vi farme inn. Og det er jo flott. Det tar litt tid da. Så vi ser i chatten at det er folk som driver og... Prøv å drepe hverandre og slåss og sånn. Vi ser. Ok, så vi har en mineral. Jeg vet ikke helt hva det her er. Kno, står det på den. Vi får se inventoriet etterpå. Potassium nitrate. Og jeg har saltpeter. Ok. Greit. Da vet jeg faktisk hva det er. Så vi får vel egentlig ta når vi har minet litt. Vet ikke, hvis vi ikke får noen andre quester, så må vi vel kanskje begynne å prøve å bygge en base. Men da tror jeg vi må springe litt lengre bort ifra der man spåner. I alle fall litt. Ellers blir det så tett imellom husene, tenkte jeg å si. Ok. Shit. Jeg vet ikke helt hva det der er en gang. Men han virker ikke vennlig. Så vi springer ned. Det er en slange, ja. Herlighet. Det verden her er ikke trygg. Eller det er sjøstjerne, ja. De tror jeg ikke er så skummel, da. De er i alle fall veldig tregge. Ok, vet ikke, skal vi prøve å drepe til slangen? Med en pickaxe, eller noe ikke, men... Oh, ok. Oh, vi klarte faktisk. Herlighet. Jeg lurer på om vi kanskje bor her? Det virker kanskje som at det er noen som har dødd her, for det er masse ting her. Men... Hehehehe. Kanskje det er slemt. Her er det også en åkerflekk, men... Det var så fint og grønt her. Det var liksom det. Dere ser hvor langt jeg har sprunget. Det var en fin liten grønn flekk her. Jeg vet ikke. Er det slemt? Jeg plukket jo opp greierne til noen. Det var vel i alle fall slemt, men... Vi kan se oss litt rundt. Ok, her er det et hus borte.
Skal vi se. Så helsa vår er litt lav. Det var et villsvin som spiste litt på meg. Du kan ta og drekke litt bær. skal vi prøve å spise en sopp? Vi er vist kvalm. Jeg tror ikke vi skal spise mer sopp. Ups. Ok. Det var ikke så lenge da, heldigvis. Men jeg var svimmel der. Det var ganske ubehagelig. Her er det over tur. Jeg er enda svimmel. Sånn. Jeg lurer kanskje på om vi bare... Skal vi bygge oss en base her oppe? Jeg tror ikke det er noe hus. Nei, det er ikke noe hus oppe her i alle fall. Skal vi se. Så crafting. Eller er det construction, kanskje? Toolbox, det har jeg. Ok. Toolboxen må ligge i... Her, sånn. Vi ser. Jeg er jo svimmel. Det hjelper sikkert ikke å snu rundt. Tab for å construct. Ok, så vi setter... Restricted area. Er det noen som eier den plassen her? Vet ikke. Det er kanskje et sånn område som... Ettersom det er stein og sånn der. Det her ser det kanskje ut som at her er noen som har claimet. Der er det en roof oppå. Skal vi se, vi trenger wood. Kan vi steke en sopp? Det kan vi faktisk. Nå har vi litt lys også. Vi har newbie protection. Det er jo genialt. Cook any foods. Learn basic building. Basing, faktisk. Basic building technology. Basic building i teknologi, så vi ser. Ok, vi researcher den. Skal vi se, vi har... Vi har en sopp. Kan vi gjøre sånn og spise? Det kan vi gjøre. Ok. Da har vi gjort alle dem. Herlighet, hvor masse LP vi får. Det har vi også gjort. Greit. Craft torch. Vi har en torch da. Men det kan jo for så vidt være greit med en til. Da trenger vi mer twigs. Twigs. Er det det her da? Ja. Jeg bare plukket opp masse ting mens jeg drev og snakket i begynnelsen, så jeg lærte meg ikke helt hva som var hva. Det var mer twigs. Jeg tror vi egentlig har nok nå, men vi plukket opp litt til. Så vi ikke er helt tom, liksom. Her er det en... Her er det skilpadde. Han var søt. Vi ser om vi finner bålet vårt, da. Min retningssans. Her... Jo, her er bålet. Vi har fått kull da. Det er jo bra. Vi har en sopp til. Så vi kan gjøre sånn. Så kan jeg craft. Den. Sånn, da har vi en ekstra i inventoret vårt. Bedroll. Ikke buildings.
Adder. Mer twigs og en hel haug fibers, herlighet. Men her er vel fibers, ikke? Jo. Så jeg synes det spillet her virker ganske interessant. Det er jo som sagt bare i early access. Men når PvE kommer ut, jeg tror det er PvE det heter, så vil jeg nok spille her en god del. Hvis jeg ikke setter opp en egen liksom, privat server, bare slipper inn kompiser til meg og sånn. Det har jo også vært kult. Men får se om jeg kan få det til, tenkte jeg å si. Jeg er ikke så teknisk anlagt. Det gjør noe. Sånn. Vi kan ha den ganske nært bålet vårt, så vi slipper å fryse når det blir natt. Jeg vil jo tro at dette spillet er sikkert mye morsommere hvis man er flere. Når man spiller det. Man kan ta med seg noen kompiser og bare bygge en base og utforske og drepe masse skumle ulver og krabber og sånn der. Det er det jeg ville ha gjort i alle fall, hvis jeg hadde med meg noen i dag. Og det som også er veldig greit er at hvis man har kritikk av spillet, eller hvis det er noe man har lyst til at de skal legge inn, så kan man si ifra til dem som lager spillet. Fordi at de er veldig glad i å få mer input. Og få veste mer hva folk liksom ønsker av spillet. Og det er jo bra. Så vi må lære oss workbench da. Er det under construction, tror jeg? Wooden door? Nei. Industry? Der ja! Oi! Og så skal vi lage en workbench. Det var ikke der, men der. Industry. Wood plank. Vent. Wood plank. Da blir det på crafting. Ja. Jeg husker ikke hvor mange vi må ta. Men vi tar ordene noen. Der. Vi trenger 50. Ok, greit. Tror dere vi har nok? Det tror ikke jeg. Jo, vi har akkurat. Det var flaks. Place blueprint. Der. Hvorfor er det en sånn ting rundt der? Jeg vet ikke helt. Place blueprint. Man skal jo ikke bruke øks på den, det blir noe rart. Skal vi gjøre sånn, kanskje? Nei, jeg tror på feil knapp. Jeg skjønner. Jeg må ta toolboxen i hånda og så holde inn venstre. Museknapp. Der, da vet dere. Så det her er liksom det hovedgreia jeg bruker for å bygge, sånn som jeg skjønte. Main crafting station, ja. Craft a knife and kill a creature. Ok, vi har allerede drept et dyr da. Men vi har ikke laget oss en stein. Nei, en stein, hører dere. En kniv. En tau. Vi kanskje skulle bare hatt en haug med tau, Lianes. Ok. Jeg tror jeg vil ha kniven først. Og så den, og så den. Og så den, og så den. Og så den. Sånn. Jeg tror det er greit. Vi trenger også å drekke litt. Så la oss bare gjøre det. Ganske kjapt. Og så kan vi spise den. Sånn. Kan jeg egentlig bare spise begge to. Skal vi se om vi kan claim den. Vi har drept et dyr. Cloth armor. Da må vi ha tread først. Først, faktisk. Først.
Ok, så det vi får det learning points. Og vi kan bare beholde 50 hvis vi blir drept. Så da må jeg huske før jeg logger av at jeg bruker opp alle for utenom 50 da. Skal vi se, så da kan vi kle på oss. Oh my god. Håret vårt forsvant når vi tok opp oss. Det som er badehetta. Herlighet. Men vi har litt bedre stats og sånt da. Så det er jo bra. Green herb. Ok. Er det den der kanskje? Nei. Hva var egentlig det der? Det sto sikkert her. Så dere, eller kanskje var det? Tomato seeds. Oh my god. Please don't kill me. Jeg tror han bare for videre. Å, der er han. For så vidt har jeg newbie protection da. Ok, så det jeg mister. Jeg kan enda bli drept, liksom. Men det jeg mister kan ikke folk ta og stjæl. Så det er jo greit. Skal vi se. Det var green. Hvorfor var det ikke... Å, der ja. Den har vært minimert. Grønne herbs. Skal vi se. No fruits, ok. Jeg vet ikke helt hvordan grønne herbs egentlig ser ut. Der er det en krabbe bortpå. Jeg mistenker at de er seig. Og jeg liker ikke krabba i det virkelige livet, så jeg holder meg bare unna. Jeg tror det er lurast. Prøv å se liksom, om jeg ser noen sånne grønne planter. Jeg tror det er noen bærbusk. Vi får se. Ok, tasty violet berries. Vi prøver å spise dem. Vel, vi døde ikke av det i alle fall. Kan det være i... i dere grønne... senga mi er faktisk på kartet. Det er jo bra. Skal vi prøve å gå til det grønne området? Og se hva det er. Lithium deposit her på kartet også. Ok, en grønn flekk her bortpå. Stemmer det, tenkte hun seg. Ok, den er bygd oppå. Men det er... Kanskje det er den? Ok, så rett at med basen vår, så var det vi... det vi leter etter. Her er det en! Ok, den var ikke moden, tydeligvis. Use green herb. Se! Da går helsa mi opp, det er jo bra. Det liker jeg. Vi kan nå spise litt bær. Det er jo kjekt. Vi kan nå spise litt sånn. Ok, men da vet jeg det. Jeg elsker quester og sånn der. Jeg føler liksom at jeg får til noe. Ok, vi har ordnet... Åja, der. Dette kommer til å ta evigheter da. Men det går bra. Place blueprint. Vet ikke hvorfor jeg ikke får til å si blueprint rett. Kan man rotere ting? Nei. Ikke som jeg vet i alle fall. Sånn var det man gjør. Da ordner vi oss cooking table. Vi skulle sikkert ikke ha plassert senga våre akkurat der, men det går bra.
Okej. Okay. Herbal remedy. Vi lager en. For det er alt vi kan. Der står det. Den er snart ferdig. Og jeg tror vi trenger den. Helsa vår har gått bittelitt opp. Men ikke nok for å se det sånn. Skal vi se. Okej, okay, så da healer den lengre. Det er jo bra. Og så vet jeg ikke, hvis vi spiser, kanskje det healer det også. Men jeg venter til den her er ferdig, bare for å se. Hvis vi spiser, går helseåret opp da? Nej. Ok, så man må faktisk heal seg. Eller så må man kanskje ha fullt med vann og mat. For at helsa skal gå opp. Man kan sikkert spise den da. Men jeg tror jeg heller sparer den. Jeg skulle sikkert ha sparet dere bulb-greier nå. Det tenker man om. Så, men da har jeg fått testet ut det spillet her. Og jeg vet ikke, jeg synes det virker som et interessant spill. Jeg tror at når... Jeg tar av den. Jeg ser litt rar ut uten... Eller med, mener jeg. Jeg tror at det kan bli veldig kult etter hvert. Og jeg tror at, som sagt, hvis man spiller det med venner, eller i lag med noen andre folk, så er det mye artigere. Så hvis dere har lyst til å vinne et eksemplar av det spillet her, så må dere kommentere under. Kommenter hva som helst. Og så blir trekningen om 2 uker. Og så hvis dere har lyst til at jeg skal streame dette spillet her, så kan dere prøve å gi videoen 15 likes. Så kan jeg sette meg ned en kveld og streame det her litt mer. Få til å bygge en skikkelig base. Vet ikke helt hva denne teller til, tenkte jeg å si. Har jo ikke bare spilt det her i 7,5 minutter. Ja, jeg vet ikke. Dere får ha takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode av Talk Hva Som Helst. Ha det bra!